President, mellom 1970 og 1990 gjennomførte norsk industri en fabelaktig renselsesprosess hvor de kuttet alle utslipp dramatisk, og virkemidlet for å gjennomføre dette var ikke internasjonal kvotehandel med svovel og nitrogen og fosfor og andre forurensninger. Det var ikke fleksible mekanismer. Det var utvetydig og kontant gjennomføring av norske krav til kutt. Resultatet var en mye mer effektiv, mye mer konkurransedyktig norsk industri, masse innovasjon. Miljøpartiet De Grønne mener at dette er en metodikk som også vil virke innenfor klimaområdet, og vi mener at ambisiøs klimapolitikk er ambisiøs næringspolitikk. Det virker ikke alltid som Høyre mener det samme om å stille klimakrav til norske bedrifter, og spørsmålet er da, er statsministeren enig i at det er god, effektiv og framtidsrettet næringspolitikk å stille harde klimakrav til norske bedrifter i Norge? Statsminister Solberg. President, de største utslippsreduksjonene på CO2 fra norsk industri og norsk næringsliv har ikke kommet på bakgrunn av den typen krav. Den kom på bakgrunn av en avtale som ble gjort mellom industrien og regjeringen, blant annet sist gang vi satt i regjering, for å bidra til å få disse reduksjonene ned. De positive virkemidlene har vært størst. Det at vi har hatt et NOx-fond som har bidratt til at det har vært penger til investeringer i ny teknologi i skipsfarten, har bidratt til at utslippene vi har kommet et steg lengre. Det er faktisk de positive virkemidlene som har bidratt mest knyttet til CO2-utslippene. Og så er det sånn at når det er et global utfordring med klimautslippene, så er det viktig at de tingene vi gjør henger sammen med det som resten av verden gjør. Når vi er en del av det avtalesystemet vi har, så for eksempel på næringslivssiden, så er det jo sånn at hvis vi reduserer våre utslipp i Norge, så vil vi ikke nødvendigvis få en reduksjon totalt sett globalt. Derfor er det viktige vi gjør på disse områdene, er å bidra til den teknologien som gjør at alle bedrifter i et område beveger seg i riktig retning og være et eksempel fremover.